Så kan vi bevege oss litt i de større ensembler. Da tenker jeg på som de fleste sitter og venter på nå. Det er Fabrikken, vet du. Det, fabrikken. Ja. Det var en herlig tid. Ja, det var så gøy, fordi at der er Bosse Hermansson ganske fantastisk. Fordi manuset var jo ikke sånn som det ble. Og der fikk vi lov å, i hvert fall den min skikkelse, fikk jeg lov å skape min egen familie ja. med Einar og Geir Ove og alle sammen. Det var ordentlig. Så det var dine ideer? Ja, det var mine folk også. Ja. Det var erfaring fra Dagbladet som dårlig kontordame. Jeg var jo ikke noe flink kontordame. Men jeg spilte kontordame, og jeg var nesten litt sekretær også. Så jeg skjønner jo, så jeg brukte ting derfra, og blant annet at jeg hadde alltid maten min opp i skuffen ved siden av der hvor det skulle, det var en sånn skuff som skulle være karbonpapir eller noe sånn greier til kontorgreier, og så der oppe hadde jeg mat, der hadde jeg maten min, for jeg kom alltid for sent, for jeg bodde like i nærheten, så jeg hadde en stor boks med marmelade, Og forskjellige sånn matgreier, så kommer sjefen min i full fart og mangler sikkert sånn papir. Og så drar han ut skuffen, og så tar han hånden ned. For han ventet å finne, ikke sant? Så fant han bare sin egen hånd opp i marmeladen. Og den brukte vi, den fikk jeg lov å, eller den snakket jeg om, og så fikk vi lov å bruke den. Så den har rot i virkeligheten. Den har rot i virkeligheten. Vi går inn og kikker på da det var brannøvelse på Fredrikssons. Ja, hvis alle er klare da, så kan vi late som at det for eksempel er en brann under her. Hva er det første dere må gjøre da? Holder dere gående til brannfolka kommer? Ikke tull nå, nå brenner det under der! Brenner det? Vi må late som at det brenner! Ja, men så ukoselig, ja. Kan vi ikke heller late som at det er slokt? Men hvis det er slokt, så er det jo ikke noe brann da, jo! Kan det ikke late som at det brenner under at du prøver å slokke i hvert fall av? Tommy, de driver jo bare med dig. Gå tillbaka till dina kjolar nu här. De kan ha sin brandövning själva här. Okej, jenter. Vi fortsätter. Vannet kommer. Kom, frik upp på dig. Tänk jag, Marge, till det där vann. Det begynner att gå tomt här. Ja. Jag ska fylla. Du bør ikke gå ut og fylle inn, det er jo bare øvelse. Ikke sett den der, men sett den opp i den tomme der. Ja, men det er jo den som er tom. Ja, den er ikke tom, det er jo akkurat fylt den. Da skal jeg gå og tømme den, da. Den er jo allerede tom. Ja, men hvor er vannet igjen, da? Kom ut gjennom tuten her. Asta, du blir våt. Det er våt. Hvor skal du nå, da? Jeg skal gå og tørke meg. Ja, du ler, du. Ja, jeg ler, jeg glemte. Jeg tror de må ta det voldsomt artig under innspillingen. Ja, du, vi kunne ha sendt hundrevis av dem, vet du, men det var bare ingen som brydde seg om det i NRK, da. Det synes jeg var litt morsomt å tenke på. Da kom nemlig mot i brøstet. Ja, og da skjønte de, da begynte vi å få repriser. Mm-hmm. Ja vel, sånn, ja, sånn var det. Sånn var det. Men det var en vidunderlig gjeng da, de gikk godt sammen, sa jeg. Og vi hadde så moro sammen. Og det er også veldig fint, en instruktør, han vet akkurat hvem som kan det med å leke. Der kommer det med å leke sammen. Og være glad i hverandre. Og ville at alle skal være bra. Barnevakten, det er en annen episode. Vi tar med oss den nå fra Fredrikssons. Ja, da, 1993, ja, 13 år siden. Ja, da får du brukt det der slekta di, vet du. Det var da jeg fikk jo den svigerdatteren nå, som jeg ikke likte. Nå skal vi høre. Så var Solveig, da. Ja, var Solveig, da. Ja, hun var ikke å stole på. Hei, Oddvar! Har du shoppa, da? Gjett, da. Trøbbel hjemme. Jeg måtte handle på veien nå. Er det barnebarnet ditt? Dagmamma har fått vannkopper. Og tror du at Solveig tar med seg ungen på jobben, da? Ja, men sønnen din er, kunne ikke han passe. Kan ikke plage Geir Roe med alltingen heller? Han har nok å strime, han ikke har en jobb eller noe. Du, så nydelig han er, ja. Ligner av Solveig, synes jeg. Neida. Jeg synes det ligner på bestemora, sier han. Neida, det synes jeg. Men altså, bli enig her, er han nydelig eller ligner han Oddveig? Kuttet du, ja. Jeg skulle ha denne flaske her et eller annet sted. Du, den må du varme. Du legger den i pressa. Men,
Jeg tenkte jeg legger den her i pressa, eller? Ja, så da. Hvor er det du pleier å legge grillpølsene dine nå? Synes det kom en bil, ja. Å Gud, nå kommer den da. Men den skulle jo være borte en halvtime fort deg på pause. Kom av her. Ja, der ble det styr. Der kommer det bil, ja. Ja vel, så det var en av de høyderne, som de sier svenskene, i din karriere, dette Fredriksson, kanskje, på komediesiden. Vi hadde i hvert fall veldig moro. Det var det, og det var det i forbindelse med Fredrikssons fabrikk. Det virket som de hadde forholdsvis artig der også. Ja, vi har det kjempegøy. Ja. Ja, vi lagde jo noen av de også. Og det var sånn, skulle være lørdagsunderholdning, og den gangen på TV, så var lørdagsunderholdningen, det var liksom være eller ikke være, det var hellig. Og hvis det slo feil, så ble det altså en slakt ut av ville, ikke sant? Og folk var rasende, masse lesebrev og grusomt. Så vi var jo kjempenervøse. Ja, for da var det jo bare en kanal. Ja, det var det. Så vi var kjempenervøse. Og så ble det suksess. Men har du følelse av at det gikk mot... Ante ikke. Ikke det? Aner aldri på forhånd det, vet du. Jo, men når det funket i... Hjelper ikke. Det kan funke som bare det, det kan gå rett sånn allikevel, vi vet aldri. Da hadde vi jo bare lagd suksess da. Så nei, det ante vi ikke, men det ble det, og det var kjempegøy. Da ble det litt flere. Vi kan kikke på en episode fra 1992 som heter Stå på krava, og da er vi jo inne på ditt gebet her da. Vi tar den først som sist her, vi tenker. Den funker som man skal. Ja. Der. Utmerkt. Får du problemer, så får du bare ringe. Ja, visst. Takk så mycket. Jag är så glad att ni kunde komma redan idag. Greit. Tack, tack. Hej. Fredriksson? Ja? Som tillitsvalgt så har ikke jeg gått med på noen som helst slags bruk av stemplingsur her. Pia, jag betalar er per timme. Det är min fulla rätt att se till att ni kommer och går när ni ska. Så från och med imorgon så stämplar ni in alltså när ni kommer till jobbet, när ni går för lunch, när ni kommer tillbaka ifrån lunch och när ni avslutar arbetet på eftermiddagen. Det manglar ett kort där, ja. Va? 1, 2, 3, 4. Det är inte något kort till dig här. Var inte dum nu, Pia. Jag är direktör här. Det är jag som betalar ut lönerna, jag ska inte stämpla. Akkurat. Det er forskjell på Kong Salomo og Jørgen Hattemaker. Ja, precis. Da får vi bare altså stempler ni inn klokken 8 exakt, annars så blir det avdrag på lønnen. Vi finner vårs ikke i noe stemplingsur her. Pia, jeg er sjef. Ni kan ikke legge i hur jeg skal drive denne fabrikken. All right. Da må vi aksjonere. Jenter, vi går. Men vänta, ska ni strejka nu? Ja, var det som du vill ha det så? Men klockan är över 4. Ni strejkar på er egen fritid. Ja, vi. Medlemmar av fagbevegelsen. Möt upp här klockan 8 imorgon tidig, precis. Utmärkt, så ska det låta. Så kan ni komma igång i tid. Så kan vi komma igång i tid med att strejka, ja. Ja, hörru, alltså i så fall behöver ni inte komma överhuvudtaget. Jag släpper inte in er i de här lokalerna för att sitta här och strejka. Ni kommer att mötas av en låst dörr. Javäl! Han truvars med lockout. All right, gutter. Sitt ned igen. Vi förlater inte dessa arbetslokaler för ledelsen har accepterat våra rättfärdiga krav. Så ni ockuperar alltså er egen arbetsplats? Ja. Under den slags trussel har vi inte något valg. Pia, du lurar inte mig. Ni kommer inte sitta kvar en enda minut över tiden ifall ni inte får betalt. Om nödvändigt sover vi här. Ja, det är ju inget ovanligt. Kamerater, vi blir här till den stämplingsklocka är fjärnad. Oppfattet? Jeg må innrømme, jeg synes det litt morsomt selv, altså. Var ikke helt heldig med alle,
aksjonene da. Nei, men han taper til slutt. Han gjør vel det. Ja, jeg skjønner ikke at han gidder å prøve seg en gang. Gang på gang prøver han seg, men han taper til slutt. Han må jo vite det. Det var litt av en gjeng du har med der, du. Elsa Lystad, Kjønnmann og Britt. Ja, jeg har veldig heldig, vært veldig heldig som har fått vært med på så mye morsomt, altså. Det var Skjønne Aud, vet du. Altså, hun var jo et unikum. Hun var jo som person. Det vet jo alle i teaterverdenen at hun var noe av det skjønneste og varmeste og mest omsorgsfulle du kunne tenke deg. Så hun var noe så sjelden som å bli likt av alle, tror jeg. Og så var hun en fantastisk skuespiller. Og en komedienne av Guds nåde. Hun hadde en timing som var helt utrolig. Se her, spiller hun sånn timid og tilbakeholdende. Det var kjempemorsomt. Og som modern så er hun liksom mer der, ikke sant? Og Elsa Lystad var jo et oppkomme av, og hun var like morsom privat som hun var, hun er jo. Og hun lagde jo mye av den bakgrunnshistorien til rollen sin selv. Dikten har jo en fantasi med sønnen Geir Ove som altså bodde hjemme, og Solveig som var kone hans som jobbet hele tiden, og lille ungen, og nei, det var kjempegøy, og så var det Magnus, kjempesøt. Det var mange søte folk, og Britt Elisabeth. Han litt trøbbel med å forstå norsken av og til, han Magnus. Nei. Men, la meg ikke snakke om det, Kong Salomo og alt tilbake. Ja, du, vet du, det fant jeg på. Ja, det var faktisk, ja, det var ikke så Magnus. Blikket hans. Ja, og Bosse Hermansson må vi ikke glemme, han som satt, han var kjempeflink. Men det er han som får til dette her, med fleksene, for dette her var han helt profesjonell på, altså. Men jo, det der Kong Salomo og Jørgen Hattemaker, da jeg sa det, så skjønte ikke Magnus noen ting. Nei, han gjorde ikke det. Nei, men det fikk jeg beholde, for jeg tror de fleste nordmenn skjønner det da. Ja. Ja. Neida, det var veldig morsomt, altså. Det er veldig mange som etterlyser det da, i senere tid. Hvorfor? Ja, men det finnes jo, det er jo bare å kjenne repriser, vet du. Jo. Men det er nye episoder, men det er ikke så lett. Nei, du vet ny tid. Nei, det som skjedde var jo at, jeg kan si det nå, for det var en ledelse i dramaavdelingen som ikke ville ha det. Mm-hmm. Og vi ville gjøre flere. Og da, men vedkommende er ikke der nå, så det gjør ikke noe. Og så kom det en ny ledelse der, og da sa de, ja, men vi må lage flere. Men da var alle liksom boket inn andre steder, så ble det ikke flere, dessverre. Jo. På en annen side er det vel ganske greit å slutte når du er på topp, kanskje? Ja, kanskje det. Kanskje det er lurt. Ja. Neida. Nå var ikke Geir Kvarme med på den episoden vi har nå. Vi tenkte å få tak i den, men vi får jo ikke tak i den. For han kunne vel ha fortalt litt om disse jentene, tenker jeg. Ja, det tenker jeg nok. Han... Ja, kom med det. Ja, nei, han forteller så mye bedre selv, men han var ute av det i et par episoder da. Eller kanskje, jeg vet ikke om det var bare én. Og da hadde han møtt en dame og gikk tur. Og så sa hun, ja, du er ikke med i Fredriksson lenger. Nei, sa han. Nei, der kan du holde deg. Så det var ikke alltid folk var så greie, skjønner du. Folk hadde sterke følelser. Ja, men han lo jo bare av det. Så han kom med igjen. Men det var en annen episode som jeg husker nå. Det var at det var noen som spurte Geir. Det var også Geir som ble spurt om det. Nå... Har du juleferie på fabrikken nå? Nei, sa Geir da. Nei, for å være ærlig, så er vi skuespillere. Så det eksisterer ikke noe Fredriksson fabrikk. Det er bare studio det som vi lager det der. Så det eksisterer ikke. Ja, hvor lenge er dere fri? Da gikk ikke inn, altså. Gikk ikke inn, helt enkelt. Nei, der ser du folk leve seg inn i det, vet du. Da har du gjort en bra jobb. Vi gikk jo på sykurs også for å lære å sy. Og gjorde de det? Ja, men du skjønner det. Vi gjorde jo ikke syd, jo ikke noe. Nei. Vi bare satt der. Det ble mest streik. Ja, du var jo virkelig stod på kravet, du gitt. Ja, jeg stod på kravet.